God kveld, og velkommen til Litteraturhuset, til partilederforedragene, og velkommen til mandagens andre partilederforedrag, Knut Arild Hareide fra Kristelig Folkeparti. Og for de av dere som ikke er i Oslo i kveld, dette arrangementet blir også streamet på morgenbladet.no. Mitt navn er Andreas Wiese, jeg er daglig leder her på Litteraturhuset, og dette andre gangen vi arrangerer disse partilederforedragene. Og vi setter stor pris på at Knut Arild Hareide og de andre partilederne bruker denne anledningen til å redegjøre i et roligere, grundigere format for sitt ståsted, sin ideologi og sine fremtidsvisjoner. For Hareide er jo dette nesten hjemmebane, fordi dette er jo Oslo Lærerskole, eller Oslo Kristne Lærerskole, stiftet av Ole Hallesby og Wisløff i sin tid, og vi befinner oss nå i gymsalen. Men vi skal gå fra de fysiske øvelsene til de intellektuelle øvelsene. Nå. Temaet vi har skissert i år er Norge i 2040, og 2040 er bare 25 år til. Samtidig vet vi at det er 25 år som vil forandre rammebetingelsene i Norge, slik vi kjenner i dag, drastisk. Hva skal vi leve av etter at oljen tar slutt? Bør de varslede klimaendringene få konsekvenser for byutvikling og miljøpolitikk, og i tilfelle hvilke? Thomas Piketty hevder at de økonomiske forskjellene bare vil øke i årene fremover. Bør samfunnet vårt styres mot økonomisk utjevning? Og i tilfelle, hvordan skal vi gjøre det? Hvilken ideologisk plattform har det enkelte parti å bygge sitt fremtidssamfunn på nå i 2015? Dette er store spørsmål, men på Litteraturhuset er vi glade i slow politics. Den langsomme politikken, vi tror på foredraget fordi foredragets form gir tid, tid til å bygge opp resonemanger, vise sammenhenger, tid til å prioritere det viktige, tid til å tydeliggjøre partienes ideologi og tid til å synliggjøre forskjellene mellom dem. De store spørsmålene er viktigere enn de små, og vi tror veivalgene blir klarere om partilederne gjør et forsøk på å tegne opp hele kartet for oss. Denne formen er på mange måter mer krevende enn debattene. Det er ikke så vanskelig å fortsette å diskutere hvis man bare blir motsagt hyppig nok. Det vet man hvis man har snakket med nestleder i Fremskrittspartiet. Men i kveld skal Knut Arild Hareide få snakke uavbrutt og lenge. Ta godt imot lederen for Kristelig Folkeparti, Knut Arild Hareide. Tusen takk. Ja, kjære alle sammen, tusen takk for en veldig hyggelig invitasjon. Jeg vet at du, Andreas, sa da Siv Jensen hadde avsluttet sitt innlegg. Nå håper dere tar et glass vin eller en pils i pausen. Og du trodde at jeg ville akseptere det. Da vil jeg si at da jeg ledet Valje Svarstad Haugland sin 50-årsdag, da kom Magnhild Meltveit Kleppa med 4 bind over Senterpartiets historie. Og deretter kom Trond Giske med en kasse vin. Og da sa jeg, nå tror jeg at Valje har mulighet til å komme gjennom de 4 binds historiene til Senterpartiet. Så har dere tatt et godt glass vin, så har dere alle muligheter nå til å komme gjennom mitt foredrag og. Valgkampen, den er godt i gang for de fleste av oss. Jeg skal innrømme at jeg tok danskebåten denne sommeren, som småbarnsfar. Jeg måtte si hardt til meg selv, dette er ferie, Knut Arild. Så jeg gleder meg til at valgkampen er i gang, og vi kan slappe av med fylkesreise og kommunereise landet rundt. Men i den type valgkamper, der blir jo vi bedt om å snakke om det kortsiktige, og gjøre det veldig kort. I dag kan jeg gå i dybden om langsiktige utfordringer, og det synes jeg er utrolig forfriskende. Norge er et av verdens beste land å bo i. Spørsmålet er i stor grad hvordan vi skal klare å opprettholde vår fantastiske levestandard og livskvalitet i møte med fallende oljeinntekter, aldring av befolkningen, klimakrise og voksende ulikheter på grunn av globalisering og ny teknologi. Jeg er pliktoppfyllende. Jeg føler veldig det oppdraget du har gitt meg, Andreas. Men du kom til å oppdage at jeg ikke bare er partileder, jeg er også siviløkonom. Når de hørte det på bedehuset på Bømlo, så sa de, ja, vi skal be for deg. Det vil kanskje dere også tenke etter dette foredraget. Jeg vil dele foredraget inn i 4 deler. Først vil jeg si litt om hvorfor Norge er så velstående. Deretter
vil jeg si noe om utfordringene vi står overfor fremover, før jeg går på KrFs visjoner og løsninger. Men etter å snakke veldig mye om hva vi skal leve av, så vil jeg til slutt si noe om hva vi skal leve for, hva verdier som blir viktige fremover. Jeg vil belyse temaene fra KrFs ideologiske perspektiv, det vil si den kristendemokratiske ideologien, som bygd på grunnverdiene nestekjærlighet, menneskeverd og forvalteransvar. Og så vil jeg forklare hvorfor disse verdiene de beste til å bygge et godt samfunn på. I 1989 kom det en film, Tilbake til fremtiden 2. Ja, det jo egentlig det samme oppdrag jeg har fått i dag. Stå i 2015 og se 25-26 år fram i tid. Tilbake til fremtiden 2 husker Andreas og jeg godt. Da var hovedpersonen Marty, og han levde i 1989 og skulle se like langt fram som jeg har fått i oppdrag i dag. Han kom tilbake til jorden 21. oktober 2015. Da fant han flyvende biler, søppel som ble omgjort til kraft ved hjelp av kjernefusjon, og kjærester som kunne gjøres sovende hvis de stilte for mange spørsmål. Det siste har ikke jeg fått. Og for å toppe alt, så vant Chicago Cubs baseballserien. Det er egentlig det samme som å si at Mjøndal vinner eliteserien i Norge. Og det sier jeg som Brann-fan, som opplevde nettopp Mjøndal som sendte oss ned til første divisjon. Så har jeg sagt at egentlig burde hele KrF, til og med Kjell Magne Bondevik, burde heie på Brann. Fordi KrF, vi et parti som heier på de sårbare, de som ikke helt får det til her i livet. Det vil vi også gjøre i 2040. Jeg har lyst til å vise dere noe. Dette ble veldig slow politics. Om fremtiden. En gang i fremtiden vil telefonene være så små at vi kan putte dem i lommen og ta dem med oss overalt. Vi vil kunne se dem vi snakker med på en liten fjernsynsskjerm, og vi kan se både nyheter og fjernsynsprogrammer på telefon hele dagen. Vi kan også høre på radio ved hjelp av bittesmå høyttalere som vi putter inn i ørene. I telefonen vil det være et innebygd fotoapparat. Du vil kunne se fotballkamper direkte på telefonen. I tillegg finnes det en slags gramofon inne i telefonen, og tusenvis av fine sanger kommer til telefonen gjennom luften. Med 3G fra Telenor kan du laste ned musikk. Se fotball direkte. Se den du snakker med på videosamtale. Ja, nå det altså min jobb å gjøre det på en like elegant måte som det hun gjorde det her. Jeg tror dere likevel kan legge bort tørklene. Det jeg kan si, det at det ikke lett å spå inn i fremtiden. Men vi kan finne svar i vår egen historie. Og jeg har lyst til å begynne. Hvorfor er vi så velstående? Svenskene, de vil svare olje. Norge hadde flaks, vil de si. Vi må kanskje innrømme at det er riktig, et stykke på vei. Likevel, det er mange ressursrike land som er langt fattigere enn Norge.
Arbeiderpartiet, de vil peke på den nordiske modellen. De vil hevde at Norge var et fattig land på 1800-tallet, og at det først ble fart på utviklingen da Arbeiderpartiet kom til makta. Igjen vil jeg si bare delvis riktig. Den nordiske modellen, den sentral. Utviklet av skiftende regjeringer i samarbeid med partene i arbeidslivet. Men heller ikke den gir det fulle og hele svaret. For Norge var ikke et lutfattig land før olja, og før etableringen av den nordiske modellen. 1800-tallets Norge var riktig nok fattig sammenlignet med Norge i dag, og mange nordmenn levde i trange kår, men ikke sammenlignet med datidens Europa. Lønningene var forholdsvis gode i Norge, og svensker kom hit og arbeidet den gang som i dag. Nordmenn var blant de som kunne forvente å leve lenge, og barnedødeligheten var lav sammenlignet med andre land. Det var stort sett nok mat, og boligstandarden den var god. Rundt 1870 hadde Norge verdens tredje største skipsfartsflåte. Vi var en av verdens største eksportører av fisk og Europas største eksportør av tømmer. Ja, til og med geografien var jo god i Europa. Vinteren drepte pest og tropiske sykdommer. Klimaet i Europa var godt. Så da vikingene herja rundt år 1000, var det lite som bar bud om Europas framtidige stolthet. Institusjoner som demokrati og eiendomsrett har gitt utvikling og vekst. Men institusjoner blir ikke dannet i noe vakuum. For Europa så var det greske demokratiet, romersk lov, jødisk rettferdighetsetikk og det kristne idealet om universell kjærlighet og likhet helt avgjørende. Disse verdiene frigjorde den viktigste ressursen av alt, arbeidskraften, kvinner og menns arbeidskraft. The Economist hadde for et par år siden en lengre artikkel om de nordiske landene. Her forklarer de Nordens velstand, ikke bare med naturressurser eller institusjoner, men også med vår historie og vår kristne kulturarv. Kirken etablerte de første sykehusene på 1200-tallet, med helsetilbud og sosialomsorg for syke og fattige, veldig lenge før vi hadde tenkt på NAV og helseforetak. Kirken brakte skriftspråket og boka til landet vårt. Da kirken i Norge ble protestantisk på 1500-tallet, kom konfirmasjonsundervisninga, forløperen til folkeskolen. Breie lag av folket, både jenter og gutter, fikk lese- og skriveferdigheter, selve fundamentet for økonomisk og sosial utvikling. Og den store forskjellen var at så å si alle ble omfavnet i vårt land, mens i mange andre europeiske land var det i stor grad eliten. Så oppsummert, vår nordiske modell kviler med andre ord på et grunnlag som kirke og kristentro var med på og bygge gjennom institusjoner som sykehus og skoler og verdier som solidaritet og likhet. Som Harvard-historiker David Lance har påpekt, så var Skandinavia klar for utvikling da den industrielle revolusjonen kom. Dermed har vår kulturarv og våre institusjoner lagt til rette for god utnyttelse av et hvert lands viktigste ressurs, arbeids- og kunnskapspotensialet i hele befolkningen. Dette er vårt historiske fortrinn, som vi må ta vare på. Vi har levd av folkets arbeid og kunnskap før oljen, og det er folkets arbeid og kunnskap vi skal leve av etter oljen. For å si sånn, olje- og gassnæringen står ikke for mer enn 7% av Norges nasjonalformue. Verdien av nordmenns nåværende og fremtidig arbeidsinnsats er hele 82% av vår nasjonalformue. Og her ligger også årsaken til den positive utviklingen i norsk økonomi siden 1970-tallet. Godt dypet
Av nordiske modell har vi fått øka kvinnelig yrkesdeltagelse, øka utdanningsnivå og en positiv demografisk utvikling. Hva så da med fremtiden? Tida mot 2040. Det blir mer usikkert. Jeg har lyst til å se nærmere på noen av utfordringene. Aldring av befolkningen, økende forskjeller, større ulikheter og klimakrisen. De siste 300 årene har den nye generasjonen i Europa vært større enn den forrige. Det kommer flere til. Etter 2. verdenskrig så var det en babyboom. Det er med på å skape vekst, økning i befolkningen. Nå har det stoppet opp i så å si samtlige rike land. De store kullene etter krigen blir pensjonister, og det fødes færre barn. Og Norge er ikke noe unntak. Selv om vi i 1990 har hatt det jeg vil kalle en Indian Summer, altså en siste demografisk krampetrekning. Hva mener jeg med det? Jo, i den perioden så har både andel eldre og unge avtatt, mens andel av befolkningen i yrkesaktiv alder har økt akkurat fra 1990 og frem til i dag. Men på grunn av at den unge andelen har avtatt, så kan ikke det vare. Og nå kommer, etter The Indian Summer, kommer høsten. Det blir flere eldre i vårt land, og det blir færre unge. Norge har gode familiepolitiske ordninger, som bidrar til at fødselstallene er høyere enn i mange andre europeiske land. Men tallene har gått ned, og det er ganske dramatisk bare de siste årene. Fra i underkant av 2 i 2010, så er tallene i 2014 1,76 barn per kvinne. Og det er ganske godt stykke unna 2,1 barn som vi er nødt til å ha for å opprettholde befolkningen. Dette har ganske store konsekvenser, både sosialt, men også økonomisk. I USA så regner budsjettkontoret til den amerikanske kongressen at den lave veksten i arbeidsstyrken har redusert den underliggende veksten i økonomien med et helt prosentpoeng. Mens fra 1982 til 2001 hadde en underliggende vekst på 3% i økonomien, så den altså falt fra perioden 2001 til 2010 til 2,1%. Og USA og Europa kan vi sammenligne veldig når det kommer til befolkningsutvikling. Det andre jeg vil nevne er økte forskjeller. Og det er fordi ulikhetene vokser i de rike landene. Vi har hatt en globalisering. Og det har ført også til noe veldig bra. Fordi forskjellene mellom fattige og rike land har blitt mindre siden 1980-tallet. Fattige land har blitt rikere, veldig mye takk av være den verdenshandel som vi har i dag. Dessuten så har Kina, India og tidligere kommunistiske land blitt integrert i den globale økonomien. Og hundrevis av millioner arbeidere i fattige land har blitt løftet ut av fattigdommen. Tidlig på 1950-tallet var gjennomsnittlig levealder i utviklingslandet 42 år. I dag er den 68 år. Altså fra 42 til 68 er det en økning på 26 år. En formidabel utvikling som det er verdt å feire. Men den samme globaliseringen har også skapt større forskjeller internt i de rike landene. Rike lands arbeidere opplever at konkurransen om jobbene blir hardere og at lønningene stagnerer. Hvis gevinsten ved handel ikke blir fordelt, blir arbeiderne tapere og eierne vinnere. Ny teknologi er også med på å gi oss ikke bare positive ting, men også utfordringer her. IKT, internett og robotteknologi gjør at de som behersker teknologien
blir mer produktive og får økte lønninger, mens resten lett faller utenfor. Ifølge OECD har lønningene i rike land i snitt falt fra 66% på 90-tallet til 62% på 2000-tallet. Eierne er de som tar mer av kaka. Jeg vil si, på mange måter så har globaliseringen gjort at vi har undervurdert globaliseringens positive effekt og gevinst for de fattige landene. Men vi har også undervurdert globaliseringens ulempa når gevinsten ikke blir bedre fordelt i de rike landene. Igjen er Norge et annerledes land. Mykje takka på grunn av vår næringsstruktur. Men når norsk økonomi kommer til å bli mer normalisert etter olja, så kommer vi til å få de samme utfordringene, sannsynligvis også økte forskjeller. I et notat i fjor sa IMF på utviklingen i rike og fattige land de siste 25 årene følgende. Deres konklusjon er at mindre ulikhet gir raskere og mer varig vekst, og at offentlig fordelingstiltak kan ha en positiv virkning på økonomisk vekst. Årsaken til det er trolig at arbeidskraften er et lands viktigste økonomisk ressurs. Menneskelige ressurser blir ikke fullt ut realisert i et forskjellssamfunn der deler av befolkningen har mangelfull tilgang til skole og helsetjeneste. Dessuten så kan også et forskjellssamfunn gi politisk ustabilitet, et dårlig investeringsklima og økt gjeldsoppbygging. Fordeling er altså positivt og i en økonomisk tenkning rundt økonomisk vekst. Så med global oppvarming. Heldigvis er det stadig mer kunnskap om og kjennskap til denne utfordringen. Og snart er det vel bare hun som var her for et par timer siden som tviler på om det menneskeskapt oppvarming egentlig eksisterer. Men selv om ikke hun hører på mitt foredrag nå, så har jeg lyst bare å minne om noen hovedpoeng. Det finnes jo deg som fornekter klimaendringer fordi det var litt kaldt i sommer. Det blir litt som å si at ikke du tror det finnes sult i verden fordi du nettopp har spist. Det er stor enighet blant verdens klimaforskere om at konsentrasjonen av drivhusgass i atmosfæren er økende, og at denne økningen er menneskeskapt. Det er også utbredt enighet om at temperaturen stiger, og at klimaendringene kan innebære endringer i nedbørsmønster, økte havnivå og mer ekstremvær. Dette kan svekke verdens matproduksjon og det biologiske mangfoldet. Vår måte å leve på kan bli fundamentalt endret. Utviklingslandene vil trolig bli hardest rammet. Fremgangen i kampen mot fattigdom, sult og sykdom blant milliarder av mennesker i fattige landene vil bli kunnet sette flere tiår tilbake i tid hvis ikke vi gjør noe. Derfor så er kampen mot klimaendringene en kamp for menneskeverd. Hva er KrFs løsninger for Norge i 2014? Ja, jeg skal begynne veldig kortsiktig. For på kort sikt så hadde jeg bare lyst til å nevne krona. For den preger oss. Vi har en egen valuta som gjør at vi får en omstilling. Nå snakker jeg veldig kortsiktig. Men jeg tror faktisk denne er det som har størst betydning for Norge fra 2013 og frem til 2015, altså de to årene der. Kronekursen har svekket seg betydelig de to årene, i takt med fallende oljeinvesteringer og svakere utsikter for norsk økonomi. Og det har bedret vår konkurranseevne til tradisjonell eksportindustri betydelig. Sånn sett så er altså mange av de som ble ledige arbeidstakere i oljerelaterte jobber allerede fått seg arbeid i andre næringer. Omstilling fra olje til nye næringer er med andre ord i gang. Mykje takka vår selvstendige valuta. Det er ingen overraskelse. En nasjonal valuta er en økonomisk sikkerhetsvalg.
ventil. Så vil noen si, hvorfor begynner jeg noe så kortsiktig? Jeg leder jo et politisk parti som for noen år siden gikk til valg, og der sa vi, vil du ha mer, eller vil du ha det bedre? Og det kanskje ikke kronekursen som ligger der. Men det veldig lett å ta vår valuta for gitt. Og jeg synes, når vi snakker om et 25-årsperspektiv, så må det være lov til å minne på at de to største partiene i vårt land, Høyre og Arbeiderpartiet, begge har sagt, vi vil gå inn i EU, og vi vil gå inn i euroen. Da hadde vi ikke hatt den muligheten. I de årene vi har hatt, så nettopp vår tilknytning til EU, vår egen valuta, vært en av de suksessoppskriftene for vår kurs, og blant annet KrFs ønske. Men det skal bli mer langsiktig enn som så. Den nordiske modellen har jeg snakket litt om. Når det gjelder løsninger på lengre sikt, så er det utrolig viktig å huske at vårt velferdssamfunn har skapt resultat de fleste andre land bare kan drømme om. Vi er i verdenstoppen på både skapa verdier og å dele de. Både med hverandre og med verdens fattige. Dette er resultat vi må strekke oss etter og opprettholde. Derfor vil KrF at Norge 2040 fortsatt skal preges av den nordiske modellen og de verdiene den bygger på. Dine velferdsmodell ivaretar vår historiske fortrinn i å nettopp mobilisere vår viktigste ressurs, folks arbeids- og kunnskapspotensial. Denne modellen sikrer gratis skole og utdanning av høy kvalitet for alle. Den sikrer gratis helsetjeneste. Den gir både høy sysselsetting, høye fødselstall gjennom gode familieordninger, som barnehage og foreldrepermisjon. Den nordiske modellen kombinerer ganske fleksible arbeidsmarkedet med et godt sikkerhetsnett og utstrakt bruk av arbeidsmarkedstiltak. Og arbeidsmarkedstiltak, det er viktig i nedgangstiden for utsatte personer som kan trenge hjelp til å komme inn i arbeidslivet igjen. Dessuten så er denne modellen også med på å gi oss sentralisert lønnsfastsettelse, og fagforeninger i vårt land er sterke, og de har tatt ansvar. De har tatt høyde for hva lønnsøkningens effekt kan medføre på arbeidsledigheten. Men den nordiske modellen kan og må bli enda bedre på det den er god på i dag, for å møte fremtidens utfordringer. Det norske velferdssamfunnet trenger evolusjon, ikke revolusjon. Verden, velferden, den må utvikles, ikke kuttes. For det første, så må flere i arbeid om vi skal opprettholde velferden. Noe av svaret er å styrke satsingen på arbeidsmarkedstiltak for å hjelpe utsatte grupper inn i arbeid. En annen løsning er å åpne for at vi kan stå lenger i arbeid ettersom levealderen blir lenger. Dessuten så må vi holde fast ved det gamle gode prinsippet, gjør din plikt, krev din rett. Vi bør for eksempel stille krav til at mottakere av dagpenger eller sosialstøtte som har mulighet til det, deltar i arbeid eller aktiviteter med konsekvenser for ytelsens størrelse om dette ikke blir etterkommet. Og NAV har også signalisert i Dagens Næringsliv nylig at de vil skjerpe praksisen med å stille krav til at ledige er villige til å flytte for å få en jobb, sånn som regelverket åpner for. Det er trolig nødvendig. Og for å unngå økte ulikheter og et useriøst arbeidsliv, må vi være på vakt mot en utvikling der arbeidstakere i økende grad blir leid ut uten å ha noen arbeidsgiveransvar. I dag er det mange bemanningsselskap, har for eksempel arbeidsavtaler hvor faste ansatte ikke har lønn mellom oppdrag. Det er ikke bare fagbevegelsen som er bekymret for det. Det er Kripos, det er forskere, byggebransjen. Derfor så har KrF fremmet forslag i Stortinget som sikrer alle fast ansatte i bemanningsselskap garantilønn. En annen kilde til verdiskaping er at hver og en av oss blir mer effektive ved å ta i bruk ny kunnskap og teknologi.
Norge har et tidlig fortrinn ved at store deler av befolkningen lærte å lese og skrive. På samme måte må vi være fremst på kunnskap i fremtiden for å matche det høye kostnadsnivået som vi har. Skal vi hevde oss i den internasjonale konkurransen, må Norge i 2040 ha en sterkere skole. For KrF så handler ikke det bare om videreutdanning av lærere. Forskning viser stadig tydeligere at tidlig innsats er avgjørende for læring. Derfor har KrF gått foran for å sørge for flere lærerressurser når barna har størst potensial for å lære tidlig i barneskolen. Vi må snu dagens situasjon. Det er alt for mange barn med læreproblem først får hjelp mot slutten av barneskolen eller på ungdomsskolen. De må få hjelp tidlig å komme i gang. Det er ikke noe galt å ha utfordring med hverken å lese og skrive og regne i de tidlige årene, men det er en stor utfordring hvis du har det sent i din skoletid. Så må vi også forske mer. Den offentlig finansierte forskningen per innbygger i Norge er helt i verdenstoppen, bare slått av Singapore. Utfordringen ligger i bedriftenes innsats på dette området her. Derfor så har jeg lagt merke til at skattefunnordningen som Bondevik II-regjeringen innførte, den har fått veldig positiv evaluering av SSB, og den ordningen bør utvides. Og selvfølgelig familie. En KrF-leder bør jo kunne snakke lenge om familiepolitikk. En god barndom er med på å vare livet ut. Så vet vi at familier er forskjellige. Barn er forskjellige. Og derfor er det god grunn også til å kunne ha fleksibilitet og ulike løsninger. Jeg gikk da jeg var 18 måneder. Bror min gikk da han var 9 måneder. Tanken fra KrF er så enkel. At myndighetene, de skal støtte opp om familien, ikke styre dem. Det er KrFs holdning. Men jeg vil snakke om familiepolitikk på en litt annen måte akkurat nå. Fordi det er ikke bare kristendemokrater som snakker om familiepolitikk nå. Det er det to grunner til. Den første grunnen er at den nye forskningen om effekten av tidlig innsats for barns utvikling og læring, som viser et behov for nytenkning som ikke bare begrenser seg til skolen. Tvert imot, jo tidligere vi kan komme med positive tiltak, jo bedre. Ta et eksempel. Forskning viser at barns utvikling og evne til læring senere i livet kan påvirkes negativt hvis mor opplever stress under svangerskapet, for eksempel fra en voldelig partner. Det understryker behovet for nok ressurser til en god og tett oppfølging fra helsestasjon. Dessuten så er det godt dokumentert at barnehagetilbudet er nøkkel for sosial utjevning og viktig grunn til at vi bør satse på videre utbygging og kvalitetsheving. Den andre grunnen til at mange snakker om familiepolitikk, det er jo det jeg var inne på, aldringen av befolkningen og den lave veksten dette medfører. The Economist avviste nylig den tradisjonelle liberale innvendingen om at staten bør holde seg unna familiespørsmål. I stedet så skrev de at familiepolitiske ordninger, særlig barnehage, kan være viktig for å stimulere til mer bærekraftig fødselstall, økt produktivitet og bedre statsfinanser. OECD fremhever at det er en sammenheng mellom de nordiske landenes omfattende familiepolitiske ordninger og våre høye fødselstall. KrF har bidratt til en god familiepolitikk som gjør det attraktivt å få barn, enten det er i form av barnetrygd, barnehager, foreldrepermisjon eller kontantstøtte. Å tro at familieordningene, og tro at kutt i disse ordningene, en smart måte å trimme velferdsstaten på, det er å gå baklengs inn i fremtiden. Tvert imot må vi sikre breie, universelle familieordninger som gjør det attraktivt for familier flest å få barn, for å gi en trygg og god oppvekst og sikre flest mulig arbeidstakere for hver pensjonist i fremtiden. Men ikke glem der jeg begynte. Økonomi er ikke hovedpoenget for KrFs gode familiepolitikk.
Jeg skal ikke nevne mye om skatt, men si at vi står nå foran en ny skattereform som sannsynligvis vil peke mot 2040. Jeg tror at å senke vårt skattenivå, det ikke det riktige. Jeg tror også at å ha en viss form for formuesbeskatning vil være klokt, men en innretning som treffer bedre enn det vi har er nødvendig. Men bare kutt i skatten for velstående og andre med store millionformuer vil ha veldig liten positiv effekt for verdiskapingen og være veldig uheldig i en fordelingseffekt. Jeg har ikke nevnt noen enkeltnæringer her i dag. Jeg vil bare gjøre ett unntak. Vi vil trenge mat. Vi vil trenge sikker mat. Det det ene poenget til at vi trenger et levende landbruk i hele vårt land. Det også den næringen som har størst betydning for det Norge som vi ser akkurat nå. Et Norge der vi nettopp ser et levende miljø i hele vårt land. Derfor så den eneste næringen jeg peker på her, det er vårt landbruk utifra den helhetssituasjonen som vi ser. Jeg har pekt på Norge og vår nasjonsutvikling. Jeg synes det er veldig viktig å ikke glemme at skaperkraften bak velferdssamfunnet ikke var staten, men i sivilsamfunnet. Lenge før staten kom på banen, så har jeg tidligere sagt at kirka etablerte altså landets første sykehus og lese- og skriveopplæring for jenter og gutter. Med ideelle institusjoner, de lever i beste velgående i dag. I regi av Frelsesarmeen, Sanitetskvinne, Røde Kors, Kirkens sosialtjeneste eller andre. De utgjør et utrolig viktig alternativ til statlige og kommersielle tilbud. Disse institusjonene lener tjeneste med høy brukertilfredshet, kvalitet og resultat. Alle parti sier taler at de ønsker et sterkt sivilt samfunn, men få følger opp med praktiske tiltak. Høyrepartiene vil konkurranseutsette tjenestene, ofte slik at kommersielle tilbud tar over. Og venstrepartiene vil i hovedsak at staten eller offentlig alene skal løse oppgavene. For KrF er det avgjørende at de ideelle velferdsinstitusjonene får løpende avtaler som sikrer stabilitet og forutsigbarhet for brukerne og institusjoner. I Norge i 2040 bør 25% av velferdstilbudet komme fra ideell sektor. Bare min visjon, bare min og KrFs tanke. Nei. Det altså en offentlig utredning, NOU 2011-11, Innovasjon i omsorg, som slår fast denne konklusjonen. Det politiske Norge har de siste årene snakket om OPS, offentlig-privat samarbeid. Det vi bør snakke om de neste 10 årene er OIS, offentlig-ideelt samarbeid. Utover dette så handler det også om hva samfunn vi ønsker oss, men frivillighet. Min fotballtrener stilte aldri opp fordi han så noen ny Martin Ødegård komme opp på Rubbestadnes stadion. Han stilte opp fordi han ville at jeg skulle få lov til å kjenne at jeg skulle få være en del av et fellesskap. Det trenger vi inn i Norges fremtid. Norge i 2040 må åpenbart være langt grønnere enn i dag. Klimautfordringen er enorm og vil kreve mye av oss. Nye næringer må være kunnskapsintensive for å rettferdiggjøre vår høye kostnadsnivå. De må også være grønnere. Norge har gjort mye bra, ikke minst når det gjelder CO2-avgift. Det trenger vi mer av. Det må koste mer å forurense og lønne seg mer å velge grønne og fornybare løsninger. Vi trenger et grønt skatteskifte. Derfor så jobber KrF og Venstre for den type steg i de budsjettene vi har påvirket. Men fortsatt er problemet i Norge
at det for mye prat og for lite handling. Det har de grønne helt rett I. Derfor jeg glad for at litteraturhuset I skissen til foredraget nevnte byutvikling spesielt som et mulig tema. Her har vi mulighet for en klimapolitikk som vil monne mye. I dag bor om lag halvparten av jordens befolkning I byer. I 2050 så vil det være langt mer. Da vil tala stige til 70%. Skal vi løse de globale miljø- og klimautfordringene, kommer vi ikke utenom at byene må spille en nøkkelrolle. Da trenger vi en mer miljøvennlig boligpolitikk, og Norge kan gå foran med et godt eksempel. Byutviklingen må I større grad legge til rette for at mennesker kan bo, arbeide og handle på samme sted. Det var noe av budskapet I den rapporten som Jens Stoltenberg hadde ansvar for til FN. Han sa «Vi må bo tett og høyt». Stoltenberg han trakk frem to byer, Barcelona og Atlanta. Barcelona har tett og høy bebyggelse, mens Atlanta har spredt og lav bebyggelse. Atlanta har altså nesten 10 ganger så høyt CO2-utslipp per person fra transport som Barcelona. Norge har gjort mye på en del ting innenfor miljøområdet. Det bra, men ikke nok til å forhindre byspredning. Renzo Piano, en av verdens ledende arkitekter, han har sagt «Lav bebyggelse årsaken til at byer sprer seg. Skal vi oppnå en mer kompakt byutvikling, vi avhengig av å bygge mer I høyden sentralt I byene. Et resultat av det I Oslo at sentrale områder I byen vil bli overkommelig prismessig for flere, og boligkrisen I Oslo vil langt på vei kunne være avlyst. Å bygge I høyden med andre ord lønnsomt, både for utbyggere og for samfunn. Et eksempel på det Oslos viktigste miljøtiltak, mener jeg, Bjørvika. I Bjørvika så legges det rette for 20 000 arbeidsplasser, I direkte tilknytning til det største knutepunktet kollektivmessig, som Oslo S. Hvis vi da ser på reisevaneundersøkelsen, fra Oslo Sporveier, så vil en lokalisering av Bjørvika-potensialet I Akershus medført 28 000 daglige bilturer. I Bjørvika resulterer de 4 000. 28 000 bare I Akershus, 4 000 på grunn av det I Bjørvika. I tillegg ville bilturene til og fra Akershus vært lengre enn det de til og fra Bjørvika. Utbyggingen av Bjørvika med andre ord et av Oslos viktigste klima- og miljøtiltak. Det gir bedre både luftkvalitet og lavere klimagassutslipp. Og Oslo og andre større byer kan vokse uten å tape sin sjel og uten å ta fra marka. Jeg registrerer at noe av det mest spennende jeg synes Erna sa I sitt foredrag her var når hun pekte på at 80-90% av all trafikk I byene må være basert på kollektive løsninger I 2040. Helt I tråd med KrFs forslag som vi fremmer I Stortinget. Jeg har vært pliktoppfyllende og snakket veldig mye om hva vi skal leve av. Jeg skal kort nå si hva vi må leve for I 2040. Jeg vil si det finnes få verdier som gir mer mening enn universell nestekjærlighet og alle menneskers ukrenkelige verdi. Det verdier som forandrer og forplikter. Og ser vi på historien, disse verdiene forandrer I sin tid Hellas, der utsetting av jentebarn og funksjonsomme guttebarn og grov undertrykking av kvinner, slaver og utlendinger var lovlig og moralsk akseptert. De samme verdiene forandrer Roma, et samfunn der ulikhet og undertrykking var normen, og drap på arenaen var underholdning. Nestekjærlighet og menneskeverd forandret Norge, og det var disse verdiene mange europæere ventet seg til etter 2. Verdenskrig, da nazismen, fascismen og kommunismens fornektelse av nettopp disse verdiene var til stede. De kristendemokratiske verdiene blir ikke mindre viktige I fremtiden. Uten disse verdiene
kan vi i Norge i 2040 risikere at vi blir oss selv nok? At vi har forlatt tanken om at nestekjærlighet og menneskeverd gjelder alle mennesker på jorda? Da kan ikke god økonomi, gode velferdsordninger eller fungerende demokrati redde oss. Uten disse verdiene er veien til avgrunnen kort, slik historien gjentatte ganger har vist. I 2040 kan vi oppleve at mennesker med funksjonshemming, sykdommer eller andre uønskede egenskaper blir sortert bort fordi vi har innført ny teknologi som gjør det mulig å avdekke slike egenskaper tidlig i fosterets utvikling. I Norge i 2040 kan vi risikere at vi aktivt selekterer mennesker med gode egenskaper. I Norge i 2040 kan vi oppleve at eldre mennesker føler seg til overs og ber om for statens hjelp til å dø, fordi vi har innført aktiv dødshjelp. I Norge i 2040 kan vi oppleve at menneskelivets verdi blir gradert etter nytte, utseende eller alder. At du kunne vært noe hvis du dyktig, vakker, ung og sterk, hvis du perfekt. Men trenger vi mer jag etter det perfekte? Hva egentlig perfekt? Er det egentlig noen som perfekt, om ikke alle mennesker det? Trenger vi ikke heller aksept for den vi at vi verdt noe, uansett hva vi presterer og hvordan vi ser ut? Jeg vil slå et slag for at Norge 2040 skal være det uperfekte samfunn, der vi kan være hele mennesker med våre feil og mangler. Der alle mennesker har verdi uansett. Der vi sier ja til livet, ja til menneskets ukrenkelige verdi, uansett egenskap eller bakgrunn. Hvis KrF får innflytelse, blir Norge 2040 et samfunn der vi mennesker mer enn forbrukere og produsenter. Et samfunn som har en markedsøkonomi i stedet for å ha blitt et markedssamfunn. Et samfunn der politikerne stiller spørsmål om folk vil ha mer eller om folk vil ha det bedre. Det gjelder også søndagen. Søndagshandel høres tilforlatelig ut. La forbrukerne bestemme. Men mennesker er mye mer enn forbrukere eller produsenter. Stortinget er satt til å forvalte en større helhet enn forbruker og markedshensyn. Men blir fattige som samfunn hvis mennesket blir redusert til å være en markedsaktør. Ja, jeg har nevnt både søndagsstengte butikker og formuesbeskatning. Så da har vi vel begge deler i 2040. Men viktigst av alt er at nestekjærlighet og menneskeverd er verdier å leve av og leve for. De styrer KrFs visjon. I Norge 2040 skal vi som før leve av at vi klarer å få flest mulig med i arbeid, at vi klarer å se og bruke alles ressurser og talent. I 2040 skal vi leve for at vi tar vare på klima og miljø og våre medmennesker uansett livsfase og egenskaper, og at vi makter å se utover og vårt lille, gode land. Det vil som før kreve kamp, men vi vil som før kjempe. Tusen takk. Tusen takk til Knut Arild Hareide for det foredraget. Mange takk. Og så minner vi om at det ikke er slutt enda, for i morgen kommer Trine Skei Grande fra Venstre klokka 5, Audun Lysbakken fra SV klokka 7, og på onsdag kommer Hadia Tajik fra Arbeiderpartiet. Ta gjerne med en brosjyre, de ligger enten utenfor døren eller ute ved kaféen. Og dere har lov til å ta dere et glass vin eller øl dere også, hvis dere skulle ha lyst til å gjøre det i kaféen. Takk skal dere ha.